Da var vi her endelig. Ja. Tenk at vi skal få denne drømmehelgen som vi har ønsket oss i så mange år. Bare meg og deg, kun det som teller i dag. Jeg kunne aldri tenkt meg at det skulle vært en annen som står med min side. Det har alltid vært deg. Det kommer alltid til å være deg. Fy søren så heldig vi fant hverandre så tidlig i livet og har hatt det så fint sammen i 17 år. Får vi halvparten så mange gøye minner resten av livet, så er vi heldige. Jeg håper vi kan fortsette å være rause med hverandre, Kim. Se hverandre, prioritere hverandre og være verdens beste team sammen og foreldre for de nydelige jentene våre. Du er en fantastisk, herlig og ærlig person. Du har smittende latter, og du har en hypersosial personlighet. Du får meg til å tro på meg selv, og du støtter meg uansett hva jeg velger å gjøre. Og jeg sier ofte at jeg aldri har møtt en person som ikke liker deg. Og det står jeg virkelig inne for. Du møter mennesker på en varm, lun og fin måte, noe du har fra dine foreldre. Og folk føler seg veldig sett i ditt nærvær. Du er så enormt flink til å vite når du må være tydelig og direkte og hjelpe, og når du må være varm og lyttende. Og det er en av grunnene for at jeg elsker deg så høyt. Du gjør meg til en bedre mann. Jeg liker meg selv når jeg er rundt deg. Takk for at du er du, og takk for at du er med meg.